denne episoden så skal du få lære noen triks du kan bruke når vi skal stille de riktige spørsmålene. Nå skal du få se fem måter du kan stille nesten samme spørsmål på, men som kan gi deg helt vidt forskjellige svar tilbake. Noen type spørsmål er altså bedre enn andre. Still generelle spørsmål som er åpne og gir mulighet for å få mest mulig innsikt fra kundene om behovene og problemene de har. Og fortid er ofte bedre enn nåtid, og unngå ja- og nei-spørsmål, for det gir deg minst innsikt i behovene og problemene til kunden. Og for all del, unngå ledende spørsmål, altså veilede kunden, eller til hva de skal svare, og ha en eller annen form for vinkling på spørsmålet, enten i en positiv eller negativ forstand. Å anta et annet perspektiv enn ditt eget er ofte en fordel. Vær åpen når du går inn i disse møtene, og ikke ha en forutbestemt mening om utfallet. I tillegg så oppfordrer vi deg rett og slett til å lage ditt eget sett med spørsmål som er relevant for din forretning og din forretningsidé. Den skal være rettet mot de potensielle kundene dine eller de interessentene som kan hjelpe deg å lære mer om markedet og kundene som du prøver å nå. Ja, så hvorfor burde kundene snakke med deg? Jo, fordi de vet hva de vil ha, men de vet ikke alltid hvordan det ser ut. Så du må klare å se behovet, og ikke hva kunden direkte sier til deg. Og kunder liker å bli oppfattet som smarte, akkurat som du og alle andre. Og kunder liker å være hjelpsomme. Men det er viktig å ikke få falske forhåpninger, for så lite som 10-20% av folk du spør kommer til å svare på spørsmålene dine i denne type undersøkelser. Og det hardeste er ofte å komme i gang, og vær forberedt på å lete etter kunder på flere steder. Og når du da har funnet kundene, så er det noen ting du må passe på at du ikke gjør. For det første, ikke snakk om forretningsmodellen din eller selve produktet ditt. Snakk med kundene om kundene og deres liv, deres behov og deres ønsker. Ikke lag hypotetiske situasjoner. Vær spesifikk og nevn situasjoner, øyeblikk, ting som kan dukke opp i løpet av en hverdag, som faktisk er reelt for kunden og som kunden kan relatere seg til. Ikke les fra et manus. Ha en samtale med kunden, og når du har denne samtalen er det viktig å ikke være krokodillen, som vi ofte kaller det, som har stor munn og små øyne. Du må med andre ord lytte mer enn du snakker selv. Og så er det viktig å legge merke til kroppsspråket og ikke-verbal kommunikasjon. Altså prøv å skape en relasjon til den du snakker med, ved å bruke lignende bevegelser, stemme og så videre, slik at du får personen til å stole på deg, og dermed åpner seg opp og gir deg mer informasjon og innsikt. Og helt til slutt, når du da har snakket med kundene, så kan du lage det vi kaller for personas, som er en fiktiv kunde. Her kan du lage flere personas. Her ser du et eksempel på hvordan det kan se ut.
Det var det for denne gangen. Neste gang så skal vi se på hvordan du kan lande den første kunden din, altså drømmekunden. Vi ses neste gang. Har du et spørsmål om entreprenørskap eller et tema du vil høre mer om fra oss i Drivhuset Østfold? Kommenter under, så vil vi følge opp med en video så fort vi har mulighet. Og hvis du vil holde deg oppdatert på våre videoer om entreprenørskap og innovasjon, så kan du subscribe til YouTube-kanalen vår. Og ikke glem å aktivere varsler, slik at du alltid er oppdatert på det nyeste materiellet.